Vold og seksuelle overgrep mot personer med utviklingshemming utgjør et helseproblem også for denne delen av befolkningen. Mange utviklingshemmede er avhengige av assistanse i dagliglivet for å leve gode liv. Omsorgssituasjonen kan utgjøre en risiko for vold og overgrep, og deres egne hjem kan være en av flere arenaer hvor krenkelser forekommer. Volden begås ofte av personer som den utsatte kjenner og har et tillitsforhold til. Mange kan oppleve å ikke bli forstått, trodd eller tatt på alvor når de forsøker å fortelle om vold eller overgrep. Dette kan gjelde i møte med hjelpere og nettverk, og i møte med politi og domstol. Derfor er det viktig å legge til rette for at personer med utviklingshemming kan tilegne seg informasjon og kunnskap om vold og overgrep. Ved å styrke språket og begrepsbruken knyttet til følelser, relasjoner og kropp, vil det øke muligheten for at vi bedre kan forstå hva som har skjedd. På nettsiden noehaskjedd.no finnes det lettlest informasjon om seksuelle overgrep og hvilke rettigheter den utsatte har. Barn, ungdom og voksne personer med utviklingshemming som mistenkes å være utsatt for vold eller overgrep vil bli avhørt ved Statens barnehus, gjerne ledsaget av en person de har et trygt forhold til. Økt kunnskap hos ansatte er også et viktig forebyggende tiltak. Dette kan redusere risikoen for at det begås vold eller overgrep mot personene de skal hjelpe. Bufdir har derfor utviklet et eget e-læringskurs for alle som yter tjenestene til risikoutsatte voksne. Med denne kunnskapen kan den ansatte enklere forebygge, avdekke og avverge om noen utsettes for grenseoverskridende handlinger. En tryggestkoordinator skal kunne gi råd og støtte til personer med utviklingshemming, familie eller ansatte. Tryggest skal bidra til at den som mottar helse- og omsorgstjenester opplever trygghet i eget liv.